Se på fuglene under himmelen, sier Jesus i en bestemt situasjon. Faktisk når han har sin bergpreik, som vi kan lese om bl.a. i Matteusevangeliet, kapittel 6. Se på fuglene under himmelen. Det som Gud har skapt, det kan vi lære av i forhold til det å være menneske og det å være kristne. I dag så skal vi hente lærdom ifra en fugl som ikke flyr så veldig høyt. Vi snakker om høna. Så det er nesten så det ikke er rett å, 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 å bruke uttrykket 'se på fuglene under himmelen'. Men nå tar jeg sjansen, sier det kommer inn under definisjonen 'en fugl' i alle fall. Jesus han er på vei opp til Jerusalem. Det er den siste påsken han skal feire her på jord. Han har kommet litt utenfor byen og setter seg ned på en høyde, på Oljeberget. Han ser innover byen med Tempelplassen. Han ser et yrende liv. Mennesker fra hele Israel samles til fest samles for å feire påske. Og så ser disiplene noe som de sjelden har sett. De ser tårer som renner ned over Jesus sine kinn. Og Jeg kan tenke meg at de undrer seg over hvorfor gråter du Jesus, når mennesket er på vei til Jerusalem? Hvorfor gråter du, Jesus, i en sånn feststemning som dette er? Så hører de Jesus sier det som står i Matteus evangeliet kapittel 23, vers 37. Jerusalem, Jerusalem, du som slår profetene i hæl og steiner dem som er sendt til deg. Og hør! Hvor ofte ville jeg ikke samle deg, som en høne samler kyllingene under vingene sine. Men dere ville ikke. Det er nok sånn at det er bare, gjerne mange av oss som bare har hørt om dette fenomenet. Noen har kanskje sett det live. Ei høne som er ute med kyllingene sine. Disse små nøstene som springer rundt omkring. Hønemor passer på. Hvis hønemor oppdager en fare, så roper hun på kyllingene sine. Og så er det noen som har sett, og så er det noen av oss som bare har hørt om det. Eller sett på film. Hvordan de små kyllingene hvordan de springer i full fart. Og så gjemmer de seg inn innunder hønemors vinger, i trygghet. Hønemor vil passe på kyllingene sine, for fare. Og så bruker Jesus dette uttrykket. Hvor ofte ville jeg ikke samle dere? Altså Jesus han opplever at han kom til mennesket som han rekte sine hender ut imot. Som han fortalte om sin betydning i forhold til. Jeg er frelseren. Jeg er frelsesveien. Jeg er veien og sannheten og livet. Kom til meg, alle dere som strever tungt å bære. Jesus han rekte ut sine hender. Vi kan på en måte si at som hønemor løfter vingene sine. Ropte på kyllingene, 'Kom og skjul dere fra fare.' 'Kom og finn vern. Kom og finn varme.' Sånn ropte Jesus på menneskene som han kom til. Dere fortalte en historie som gjorde veldig inntrykk på meg. Det var jo fra prærien i Amerika. Det ble en stor brann. Og spesielt på en av farmene så var det stor aktivitet. For de så at brannen ville ødelegge masse på, på gården deres eller på farmen. De måtte flykte pga. flammene og faren. Når de kom tilbake, så var bonden ute og gikk og så de fryktelige konsekvensene som hadde kommet av brannen sine herjinger. Når han gikk der, så sparka han borti ei liten kåltue som lå på bakken. Og vet du hva som skjedde? Idet han sparka borti denne forkuller-forhøyningen, forhøyningen, så springer det fram mange levende kyllinger, små nøster, som hadde hørt ropet til hønemor når brannen kom. Og så hadde hønemor lagt seg ned med vingene sine godt beskytta over kyllingene sine. Og når brannen for forbi så mista hønemor livet. Men kyllingene, de fikk livet. De blei berga. Og så var det dette som var i Jesus sitt hjerte. Når han satt på Oljeberget, på vei opp imot Jerusalem. Han som skulle gi sitt liv for oss. Han som skulle ta straffen for våre synder. Han som ropte oss inn under sin beskyttelse, i sin frelse. Det var hans lengsel at vi mennesker skulle ta imot det. Komme til ham og finne det vernet som han kan gi. Det står i Salme 91 noen flotte vers innledningsvis, både om den frelse som vi får i beskyttelsen hos Jesus, men òg om hva det betyr for livet å leve i sammen med Jesus og være i Guds omsorg. Den som sitter i den høyestes ly, som bor i den allmektiges skygge. Han sier til Herren, min tilflukt og min borg, min Gud som jeg setter min lit til. For han frir deg fra fuglefangerens snare, fra ødeleggende pest. Med sine vingefjærer dekker han deg, og under hans vinger finner du ly. Hans trofasthet er skjold og vern. Han som døde, han er oppstått. Vi kan være trygge i Jesus sitt nærvær. Hører du Jesus sitt kom? Har du tatt imot Jesus? Om du ikke har det, så er du velkommen til han. Gjennom sitt ord så kaller han på deg. Så ønsker han at du skal ta imot hans frelse. Se på fuglene under himmelen. Se på høna. Jesus, han vil deg vel. Jesus, han vil er Jesus, han er tryggheten, for tid og for evighet. Amen.